du blir med veldig sent. Jeg tror vi må hjem. Ja, men jeg vil bli, så du kan gå hvis du vil. Ja, men du hørte jo hva treneren sa. Det var avtalen, liksom. Vi må hjem. Hvis du kommer sent i morgen, så er det ikke min feil. Ok? Om en bedre kamp, og hun leder laget til en komfortabel seier. Det er bare å bøye seg i støvet for prestasjonene til Milla i dag. Ok dere, viktig kamp i dag. Cupfinale. Jeg har laget en lagoppstilling. Men før det, hvor er Sofia? Ja, der er du. Du kan bare pakke baggen din og gå. Hæ? Ja, du vet godt hvorfor. Ja, men jeg er her nå. Det spiller ingen rolle. Du er ikke på lagoppstillingen, så du kan sette deg på tribunen og se på. Syns dere hun skal behandle oss sånn der? Jeg skal ikke spille hvis Sofia ikke skal spille. Ikke jeg heller. Du da? Milla, kommer du? Milla kom i går. Vi var jo ganske tydelige på reglene i går, da. Så du gir hun over meg? Det har jeg aldri sagt. Du tenker bare på deg selv. Hva sa du? Du tenker faen meg bare på deg selv, og det har du gjort hele cupen. Og hvem ellers skal gjøre det? Jeg har ingen! Du har jo Beatus som skryter deg hver eneste jævla trening. Og det er det? Handler dette om skryt? Jeg har jo ingen! Du har meg! Nei, men jenter, ro dere ned. Milla har faktisk en viktig kamp i dag. Vet du hvor mange ganger jeg har stilt opp for deg? Du betyr ingenting for meg. Hva sa du? Du betyr ingenting. Vi har kommet til finalen. Sa jo du kom til å ha det gøy, selv om du ikke ville dra. Men du vet jeg ikke liker fotball.
Ja, men den klubben du er med i koster masse penger. Jeg lar ikke deg slutte nå. Du burde være mer som Milla. Hvorfor skal du sammenligne med meg med Milla egentlig? Ja, hun tar i hvert fall fotball litt seriøst. Ja, men mamma, vi har trening, så jeg må gå nå. See the sky, see the clouds amongst the sun. See the day for everything it could be. Stop treading on that snooze button.